Gjorde ikke det, Simon. Fuck deg, du er så dum, jo. Du er så type retard. Det var kødd. Det er ikke sånn å snakke med deg, Simon. Du er så skadet, Jode. Det er ikke vits å snakke med deg. Ingen jeg begynte å ta en 4A1S. Jeg tror jeg må gå nå. Nei. Så griner du? Du griner, faen. Det er noe, du griner. Du vet at det er bare jenter som griner. Nei, jeg har bare flåge i munnen. Du begynner ikke å grine av det, Sia. Det er en jævla dårlig unnskyldning.